Der var du klar til en ny kveld ifra Visjon Norge. Velkommen. Vi skal ha en interessant kveld. Vi skal møte interessante mennesker. Pluss, pluss, pluss. Vi har med noen utifra også. Så vi skal ha et ektepar her som skal både synge. Og vi skal prate med dem. De skal spille for oss, så jeg gleder meg veldig til det. Og derfor så ønsker jeg både Anne og Magne Bregård velkommen inn i programmet etter hvert i dag. Det blir interessant, skjønner du, når vi møter mennesker på, ja, på tomanns, eller under fire øyne, under seks øyne. Det er, de har historier. Alle har vi en historie å komme med. Og hver gang så kan det være en ny ting som vi oppdager, og så kan vi lære hverandre, og så kan vi få lov til på den måten å inspirere hverandre til å komme oss videre i livet. Ellers på Visjon Norge i dag så har vi ikke et vanlig callcenter som vi setter bare over til, men vi har telefonvakter på callcenteret. Så vi ønsker deg velkommen til å ringe inn. Blant annet kan du få dette nummeret å ringe på 32 21 13 13 32 21 13 13. Det er folk der allerede nå. Så da kan du det. Om du skulle ønske å gi en gave, gi penger til Visjon Norge, så kan du ringe dette nummeret. Om du skulle ønske å gi et bønnebegjær, så kan du også ringe det nummeret. Så bra, da er kvelden nesten i gang ordentlig. Vi skal bare dele et Guds ord først. Og i Apostlenes gjerninger, i det fjerde kapittelet, så er det et interessant greie som disiplene står overfor, eller apostlene står overfor. Og hvis vi da leser vers 19, så er det Peter og Johannes, og dem som står midt i en tøff greie. Men Peter og Johannes svarte og sa til dem, altså det har skjedd noe i forkant, jeg skal komme til det, om det er rett i Guds øyne å lyde dere mer enn Gud, det kan dere selv bedømme. For vi kan ikke annet enn å tale om det vi har sett og hørt. Og vi skal igjen bare, jeg ønsker å minne dere på at det som var skjedd i forkant var at de hadde fått beskjed om å tie, fikk ikke lov til å bruke navnet Jesus. Det er litt interessant det der for oss i dag som er frelst. Fordi det er en del, mange som snakker bare om Gud, men ikke fullt så mange snakker om Jesus. Fordi Jesus, det skaper en reaksjon hos mennesker. Og det er fordi at det er han som er frelseren. Det er han som djevelen er redd. Og det er hans navn som, er, som kan bety oppstandelse. Det kan bety under. Det kan bety hva som helst for dem å skape et nytt liv for dem som tar imot ham. Så du skjønner, det er ikke noe rart at det oppstår mange reaksjoner når navnet Jesus blir nevnt. Det har det alltid gjort. Legg merke til de disiplene. Og så da apostlene når de sto selv midt i tjenesten, ikke sant? Først hadde de sett hvordan Jesus gjorde det. De så tegn og under. Og så Peter, Jakob og Johannes, de var spesielle for Jesus. De ble liksom på en måte dratt inn på teppet, så de fikk se tegn og under på en spesiell måte. De var de eneste som liksom fikk være helt inn på Jesus da han gjorde tegn og under. Om han vektet opp døde eller gjorde andre ting, så var de til stede. Og nå var de midt oppi det samme. Og begynte å gjøre tegn og under. Og så får de en beskjed. Dere får ikke bruke navnet Jesus. Og vet du at rundt omkring oss nå, i hele de nordiske landene, så er det mange som kaller seg en kristen, men ikke bekjenner det høyt. Bekjenner Jesus høyt. Heller ikke tør dem å si noe om Jesus heller. For de kjenner at det skaper noe. Og i stedet for å ta opp denne kampen overfor sitt eget kjøtt og blod, holdt jeg på å si, så avlegger man det som man kunne, det som kunne bli både frelse og styrke i ens liv, det soper man under teppet. Og så går man på møter, men man blir jo ikke frelst av å gå på møter. Nei, jeg gjør ikke det. Man blir jo ikke et issel om man går inn i en stall eller en hest, om man går inn der. Men man blir det
ved å bli født på nytt. Ikke sant? En kristen blir man når man blir født på nytt, og der må vi ha en ren bekjennelse om at Jesus er Herre. Det er Jesus jeg har med å gjøre. Og så kan vi da etterpå få lov til å legge hendene på noen i navnet Jesus og beordre sykdommen å gå. Så kan vi få lov til å være produktive kristne. Noen vil rygge for. Noen som ikke tør å se deg i øynene etterpå, fordi de er litt redde for den autoriteten som du har, som er positiv, ikke negativ, som ikke skaper masse trøbbel, men som skaper noe godt der det kommer. For da blir det som det nevnes. Derfor den som taler som Guds ord. Yes. Taler Guds vilje inn i situasjoner rundt omkring oss, ikke sant? Det står, fordi de ikke lot være å bruke navnet Jesus. Men igjen utfordret vår far i himmelen og sa, strekk han av de ut igjen til tegn og under. Så står det at hele stedet de var på skalv. Det ble en respons ifra himmelen på det de holdt på med var riktig. Og så begynner det ene mirakel efter det andre. Men hånd i hanske, så føltes det noe annet. Avsløringen av synd, avsløringen av løgn. Folk faller døde om. Og så får folk veldig frykt for Gud, fordi de skjønte at det gikk ikke an å skjule noe for den allmektige som allerede hadde oversikten over livet. Våre og over dem den gangen. Så de bøyde seg for Gud og begynte å gjøre opp med hverandre. Så begynte de å brenne svære bål med svartebørsgreier og bøker som var der, ikke sant? Som var bindet til helt andre ting. Så de begynte å flytte forbannelsen og få den vekk fra sitt liv. Og så begynte de å bøye seg for Jesus. Og så begynte de å bekjenne han som Herre i sitt liv. Og så begynte fortsatte vekkelsen i Jerusalem og videre rundt omkring dem. I Samaria og så videre. Amen. Folk ble så redde døde, og hadde så respekt for Gud at de bare putta noen syke ut på. De tenkte at hvis Peter kommer i nærheten av de syke folka, så skjer et under. Så de forta seg å putte folk ut på gata, og så skjedde undra. Vet du hva? Jeg opplever tegn og under i dag. Jeg opplever at når jeg legger hendene på folk, så blir det helbredet. Ikke alle, men mange. Det er på samme måte som, og jeg opplever når jeg forkynner, så blir noen frelst, ikke alle. For det handler om å ville ta imot noen ganger. Det handler også om å så i god jord. Men du er god jord. Hør nå, det er en tid for alt. La deg berøre av Jesus. Bekjenn han som Herre i livet ditt. Sky ingenting. Men løft navnet Jesus høyere enn noe annet. For vi har ikke tid til noe annet. I dag står mange våpen smidd imot hvert eneste land, så å si, i hele verden. Det eneste som holder igjen for at det går skikkelig løst på hverandre, det er de kristne som står oppreist, både i bønn, men som står der og går imot din navn, Jesus. Hør nå, du får være med i krigen på en positiv måte. Amen. Skal du gi tid til det? Skal du gi deg rett til det? Skal du nå bøye av for alt det andre du hadde tenkt? Det er en tid. Det er en tid for å gjøre det som er Guds vilje. Nå skal jeg i hvert fall gjøre noe jeg vet er Herrens vilje. Jeg skal be for alle de som har kommet inn. Av bønnebegjær her som ber for sine. Og det er veldig viktig. Jeg hadde en telefon her da jeg kom hit over i dag. Og da er at jeg får en som heter Håvard ringer meg og sier, be for hele min familie. Flere har kreft, og flere har giktiske plager, og så videre. Her er det både folk som har sykdom, men det er også mennesker som ikke er frelst, og vi skal be. Kjære Jesus, takk for et under ifra deg. Underbare frelser. Så vi taler legedom og frelse inn i disse som her er nedskrevet navn på, Herre, vi takker deg for løsningen. Takk for Håvard, Herre. Takk for mirakler i hans familie. Takk for de du allerede har møtt.
takk for vekkelse, Herre. I Jesu navn, hvert enkelt navn har du sett, Herre, og vi begjærer frelse og helse over dem. I Jesu navn. Amen. Det var Anne Bregård og Magne det, som sang så flott for oss. Og i forkant av det så hadde vi med oss Albert og Marita. Albert Olsen og Marita Jonsen. Ja, her er dere. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Takk. Kjekt å høre sånne sang. Jeg håper å si, dere hører med til den gamle garden. Synger gamle sanger. Ja. Ja. Gjør det. Dere har ikke startet i dag heller? Neida, vi har jo holdt på med sang og musikk så lenge vi har levd. Jeg husker min far sa, det var et bryllup, var det vel? Magne het han og sang da han ble født. Det var vel en omskrivning av den glad gutt som
gråt da han ble født, men du sang. Vel, det får bli hans ord. Han synger også, skjønner du. Ja. Ja, nei, sangen er liksom en del av, meg også. Så, ja. Det har vært vår felles greie. Tenk på det. Mm. Men sang, det er jo noe som alt inspirerer. Altså, det er noe som preker, men sangen den kan ta innersvingen på noe har vært. Ja, det finnes mange eksempler på det. Mm. Du kan tale folk under stolene, men sangen, den er... Kan du løfte folk opp av stolen? Ja, det er jo klart at det er jo mange stilarter, vet du, så det er jo ikke alltid den føler seg like velsignet av alt som blir sunget, men det finnes mye herlig sang og musikk, altså jeg synes mangfold er viktig. Både det som er kommet til i nyere tid, og det som er skrevet for en del år tilbake. Vi trenger det mangfoldet, altså. Ja. Men når vi først snakker om det, det er jo mange sanger som på en måte har blitt skrivet om og gjort noe med for at de liksom skal være mer moderne. Men da er det noe som bremser i dere da, eller? Nei, det, altså, du tenker litt på sånne slagere som får kristne tekster og sånn? Nei, jeg tenker sånn... Det er en del gamle tekster som er skrivet litt om og gjort litt mer moderne i sin utgave og... blodfattig var det en som sa en gang. Ja, det kan jo bli en radbrekking selvfølgelig. Det har jo vært sånn at nyere oversettelser blir... Kanskje man skal fjerne en del ord som man tenker kanskje er gammeldagse. Det er ikke nødvendigvis bedre det, altså. Nei. Men vi tåler jo en viss fornyelse, men jeg skjønner hva du mener. Vi trenger å holde på noe av den gamle, ærverdige stilen, så får vi jo... Heller være med å skape noe nytt også, da. Det er noen ganger sånn at jeg har begynt å synge på en sang. Jeg kjenner ikke sangen igjen når de andre har synget litt. Nei. Mens jeg har en helt annen sang inni meg. Ja, ikke sant. Fordi jeg husker den gamle, den andre fasongen på den. Ja. Det kan være en utfordring når du sitter med disse reviderte sangbøkene også, vet du, som du egentlig kunne teksten på fra før, men så må du liksom følge med, for du plutselig er det liksom litt nye vrier. Nei, vi har jo snakket akkurat for et par dager siden med en som sliter med litt dysleksi og sånn i menigheten, og har vanskelig med det, og de sangene som ble lært før da, det stemmer ikke med tekstene lenger. Så, vel, det er en utfordring. Hvor kommer dere ifra egentlig? Jeg kommer ifra Oslo. Født i Oslo. Mm. Og jeg kommer fra Drammen. Mm. Så det var ikke så langt ifra dere, nei? Nei. Nei da, vi møttes, jeg begynte å studere musikk i Oslo da, ble praia inn i Salem, Oslo, og der var Anne da, så jeg pleier å si på fleip at hun la seg etter meg, så jeg kom liksom ikke løs. Det må ikke skrive opp det da. Få høre, Anne, din versjon. Min versjon er vel ikke helt sånn, men vi traff hverandre i Salem, det er sant. Og hvem som la seg etter hvem, det vet jeg ikke, men gift ble vi i hvert fall. Og det har vi vært i 35 år, så det er ikke verst. Og det er jo et under det, for du kan jo fortelle om det første møtet i Salem da. Det var jo... Ja, det var jo det første møtet, første gang jeg så han, da var han akkurat kommet som musikkleder til Salem, Oslo. Ja. Og så var vi, det var torsdagsmøte, og så sa predikanten at Anne, kan ikke du komme opp og synge en sang? Og så var det disse søstrene oppe i menighetskoret da, som var veldig ivrig på at han måtte spille til meg. Men jeg hadde litt dårlig erfaring, så jeg, nei, det gidder jeg ikke. Så jeg gikk og hentet gitaren og tok den og spilte selv. For jeg ville ikke ha han til å spille for meg. Men det var før jeg kjente den. Ja, det har rettet seg så bra. Så. Det gikk bra til slutt. Det gikk bra til slutt. Hva så du egentlig han med der? Nei, nå tror jeg må gå ut igjen. Ser du ikke hva jeg så i han? Det er jo kvaliteter som du holder, vet du. Nei, hva så du i henne? Hva har henne allerede forsnakket seg? Det er vel litt med glimt i øyet og flink til å synge og sånn. Da. Det er jo klart at det at hun har hatt sangens gave som hovedinstrument, og jeg har hatt piano som hovedinstrument, det har jo vært en god match. Vi har jo forhåpentligvis vært litt til velsignelse også da, bortover. Kanskje irritert noen her og der også, men først og fremst ønsker vi å være med å velsigne, vet du, med sangen og musikken. Og det er herlig altså. Det løfter veldig det. Men dere har barn? Ja. Vi har 5 jenter. Den eldste er 34, og den yngste er 12. Så det er stor spredning. Mm. Og de er allerede, noen er allerede i gang med sin gjerning både for Gud og mennesker. Ja, vi har en på Bibelskole i Oslo, og så har vi en aktiv i Philadelphia Ålesund, og så har vi en som er faktisk i Kongo.
som misjonær, og som har gifta seg med en kongoleser, så hun satser på å bli, være der ute. Eldstejenta bor i Sauda med mann og bare to barnebarn, og jobber i tillitsmannsforbund og gjør en stor jobb der. Og yngste er da, altså da fortsatt hjemme hos oss da. Ja. Det er godt vi har alderdommens sånn trøst, er ikke det? Ja. men dette med sang og hvorfor ble piano det som ble så for deg da, Magne? Ja, jeg tror vel det har litt med at det sto et gammelt piano hjemme hos foreldrene mine, og det gikk jo onde rykter om da, når jeg var liten gutt og satt og dinglet med beina på møte, kom hjem fra møte, så påstod de da at jeg satt ved piano og prøvde å finne disse melodiene. Det kan ikke jeg huske, men det er vel litt med det. Altså, begynte å få pianoundervisning da, ganske tidlig, som 8-9-åring. Ja. Så gikk det slag i slag med studier og musikklærerjobb og skole og kulturskole, og ikke minst i menighet da, selvfølgelig. Ja. Har du vært lei noe? Ja, det er klart det. Møter hundrevis av forskjellige slags mennesker, så er det jo forskjellige utfordringer. Det er jo det, spesielt i den obligatoriske skolevesenet, der alle skal gjennom kverna, vet du. Ja. Men det har gått bra, altså. Det har vært mye flott ungdom å møte. Ja. Det må jeg virkelig si. Hvordan ser du at noen har en talent, da? Ja, det merker man jo veldig fort i en klassesituasjon, at noen er ekstra liksom, frem på å følge med og lytte litt til sangstemme og... Og det viser seg snart hvis de har spesiell interesse innen fag, vet du. Det er jo bonus for en lærer, det vet du, å ha noen som... Det er en sånn skikkelig heia-gjeng. Det er jo det. Men du er også lærer? Ja, musikklærer jeg også da. Men jeg har sanghovedfag. Jeg hadde en mormor som var klaverpedagog, og så hadde jeg en mor som var klaverpedagog, og så måtte jeg jo spille piano, men det var ikke helt greia for meg, så jeg valgte sang. Og det tror jeg egentlig var riktig, for det piano, så gifte jeg meg med han, så da trengte jeg ikke tenke mer på det, liksom. Men jeg har jobbet med musikkbarnehage, og så musikkskole, og så har jeg vært i den vanlige skolen jeg da, som musikklærer egentlig. Men du vet, lærerne, det blir fort poteter som brukes til alt, så det, ja. Har du vært med i streik nå, eller? Nei. Nei, akkurat nå så er jeg ikke... Ja. Du skal ta opp det tema her, men, ja, men jeg skjønner at de har streiket nå, altså. Det skjønner jeg. Men jeg har lyst til å spørre deg om det samme. Hvordan merker du at de har et konkret talent i sang, for eksempel? For det er veldig mange som er umodne på et tidlig tidspunkt, men plutselig så... Ja, nei, altså du hører jo på en måte... Du hører jo at de har en stemme, du hører jo at de på en måte de synger rent, og de på en måte formidler i sang. Mm. Nå har aldri jeg jobbet som sangpedagog, det har jeg ikke. Nei. Jeg har vært mer på den allmenne biten. Mm. Men, du vet, det som er slitsomt, det er jo folk som tror de har et talent, men som ikke har det. Også så du får sagt det til dem på en måte. Jeg husker det var en broder Tenkte som... Tenkte du på meg? Nei da. Nei, Lassvein, du må ikke kjenne det. Det var en broder som stod frem og sang i et møte. Og han sang grusomt. Men folk satt og lo, og han tenkte at de ler fordi de er begeistret. Og da han var ferdig, og folk lå flat og lo, så sa han Gud alene av læren, sa han. Og du vet, han skjønte ikke det at dette var dårlig. Så det å få sagt til folk som ikke har et talent, men som tror de har det, det er en utfordring, altså. Men har det ikke vært litt sånn såkalt i gåsøgne snillisme og folk som ikke har greie på det har sagt «Dette var fint, broder», eller sånn, litt sånn i menighetsgreier. Jo, du har nok helt rett i det. Litt sånn urealistisk. Ja, vi skal liksom være så snille og velsigne, liksom, så sier vi ikke som det er. Nei. Det kan du si. Og så har det kanskje også i menighetene vært litt der at det skal gå på inspirasjon. Så jo mindre du har lært og er utdannet, jo bedre er det på en måte. Og det er selvfølgelig, altså det mener jeg at... man kan ha en stemme, man kan synge, men hvis ikke jeg, når jeg stiller meg frem, er salva av Herren, så kan jeg like godt tilstille. Det mener jeg. Jeg ønsker å formidle en salva sang fra hjerte til hjerte. Ja. Det er viktig. Men nå er det ikke alle som har kommet så langt. Det er noen som har nok med å synge en sang. Ja, ja, ja. Man liksom bare har... kjenner ikke at kanskje det er bare tjenesten, men det er jo noen som også stiller seg frem og sier ja...
Det er ikke så nøye, han er ikke helt stemt gitaren, men jeg synger jo bare for Jesus. Ja. Men dette her blir jo litt feil da. Det blir ikke bare litt feil, det blir jo håpløst. For at du vet, hvis Jesus skulle ha sånne falske gitarer i hendene, det ble, jeg skjønner ikke. Det, vi er jo instrumenter i hans hånd, så vi må jo bli stemt opp. Så vi kan klinge rent og fint til hans ære, og det var nok sånn før, som du sier, at det var ikke så nøye, men jeg synes jo det er spesielt nøye i menighetsbruk og for Herren. Der burde vi ha de beste instrumentene og de mest velklingende instrumentene. Så kan vi heller gå ut på gata og spille med de som er litt halvfalske etterpå, men for Herren burde det være det beste. Det må jo være helt klart. Jeg sa en gang, når vi var innom det, jeg sa en gang at dere sier at dere synger for Herren, men synger ikke for meg, ja. For dere lukker jo øynene deres, de ser jo ikke på meg engang. Ja. Der følte jeg meg litt ruffet da, for jeg lukker litt øya, men det er litt med at du, ja, jeg vet ikke. Det har jeg ikke tenkt på. Nei. For å se på deg etterpå. Det blir bra. Vi skal straks møte en kar som heter Daniel. Han, det er under nok at han er der han er. Jeg traff han i New Life i Ålesund. Det var der for ikke så mange ukene siden. Og Daniel, han var en produktiv type, var god med data og det hele, og på toppen av hele blitt en programleder, en radioprogramleder, og det hadde han egentlig ikke en bakgrunn for, men jeg tok den foran mikrofonen, og så fikk jeg noen tanker. Vær så god. Dom i oppdrag er et løserord her. Du har vært der. Det har jeg. Jeg har vært 3 måneder på Ungdom i oppdrag på Grimerud. Gikk til disippeltreningsskole. Så var jeg 2 måneder i Tanzania. Og vi var i oppdrag og fikk se hvor brennende de er der for Jesus. Så det var veldig bra. De var litt annerledes der enn her, eller? Stor forskjell. Du ser hvor glad folk er og hopper og danser på møte. Sånn er ikke det i Norge. Men de trenger å få det sånn her. Det er min drøm. Ja. Det skal bli sånn. At alle begynner å danse og hopper og spretter, og de er mer sånn, la kroppen bli med på alt av rytmer. Ja, absolutt. Det er helt sikkert. Men du har slitt litt med syke og sånne ting. Hva er egentlig som har skjedd? Når jeg var 9 år gammel, så begynte jeg å få angst, og det plaget meg en god del av ungdomsåra. Men også har Gud vært med meg og hjulpet meg. Han har ikke tatt angsten med en gang, men han jobber med meg gradvis. Så jeg har slitt kanskje langt opp i 20-årene før jeg har blitt helt fri da. Det har vært en prosess. Gud har tatt litt og litt, som jeg sa. Det var herlig å se hvordan han jobber med meg hele tiden. Og der er jeg i dag. Nå er jeg på New Life. Jeg er både teknisk ansvarlig, produserer alle seriene til radioen, legger alt på CD, og i tillegg så er jeg programleder 1 time i uka. Så det er fantastisk hva Gud bruker meg til. Og så har jeg også en jobb, jeg jobber med psykisk utviklingshemmede til daglig, og det er også en jobb som jeg vet Gud har satt meg i. Det er så fantastisk å få hjelpe dem svakeste, for det står i Guds ord, det dere gjorde mot en av mine minste brødre, det gjorde dere mot meg. Og det vet jeg, noe Gud vil at jeg skal gjøre. Det var fantastisk. Så bra. Ja. Og så vet jeg, du er litt begeistret for Visjon Norge. Det er absolutt. Jeg følger med. Det gjør jeg. Det er en på Visjon Norge jeg er veldig begeistret for. Han heter Per Helge Grande. Han har vært på nattsendingene. Det har vært så fantastisk å se på han. Det er noe jeg håper kommer tilbake igjen. Det er virkelig noe jeg har følt masse med på. Så for han er herlig. Du også er herlig. Alle på Visjon Norge er herlig. Men jeg har sett spesielt på han. På han på nattsendingene. Det er derfor jeg nevnte han. Ikke det at jeg har sett noen høyere enn andre. Det er ikke det jeg vil frem til. Men jeg har lagt merke til spesielt det programmet. Så det er oppfordringen til Visjon Norge. Fortsett med nattsendingen. Få det i gang igjen. Det er mange som trenger det. Takk skal du ha for utfordringen og oppfordringen. Lykke til. Tusen takk. Jeg blir alltid begeistret når jeg møter sånne typer som Daniel. Fordi at han har noe fordi han har gått veien. Han bestemte seg for å ikke være som han var, og heller ikke bli som han var, men få lov til å bli det Gud har tenkt, og han har jobbet med seg selv. Stått den imot, for å si det enkelt, om våre
han som forsøker å hindre oss. Samtidig, det som har plagd noen av sykdom, han har gått imot det i Jesu navn. Og på toppen av det hele, blitt en programleder. Det er egentlig veldig vanskelig for folk som ikke har noe som er litt her sånn og sånn. Vet du hva? I dag så er han en helt grei, flott programleder på New Life Radio i Ålesund. Gratulerer, Daniel, med det du har gjort i livet ditt. Veldig bra. Alt er mulig for den som tror. Og jeg ønsker bare å si til dere som kanskje etterlyser callsenteret. Vi har ikke helt vanlig callsenter i kveld. Vi har telefonvakten som sitter og tar imot din melding. Så nå har vi ikke det. Men senere, fra 10 til 11, så kommer Hans Jakob og kommer til å være med og be konkret for en del bønneemner og bønnebegjær som har kommet inn. Så da har du det å glede deg til. Så vi kommer til å forandre litt på tingene, sånn at vi skal få gjort både program, vi skal få gjort både innsamlinger og andre ting. Men vi ønsker også at vi kan ha ordentlige produksjoner i uka, sånn at du og jeg vi kan kommunisere gjennom det. Tilbake til, som sagt, telefonnummeret inn er 32 21 13 13. For deg skulle ringe inn nå. Anne Bregård og Magne sitter hjemme. Dere er lærere. Er det lang utdannelse på det å bli musikklærer og sånn? Altså for min vedkommende så var det etter videregående så var det 3 år på Barattus musikkinstitutt. Jeg tok faglærerlinja der. Ja. Så det var, på den tiden var det 3 år. Nå er det litt lenger, vet du. Men jeg er så gammel, så dette her, da var det 3. Ja. Ja, Magne han bare... Ja, det var jo... Jeg gikk på Musikkhøgskolen i Oslo, 4 år. Det med hovedvekt da, på undervisning i skole og pianospill. Og jeg driver med korps og litt forskjellig musikk, orgel og... Så det har blitt ganske bredt da. Det er det som har vært mye greie, at det liksom ikke bare hekta meg opp i en spesiell ting, men nok så bredt. Kor, korps, piano, orgel, undervisning. Så det var liksom det som var først nå. Så i senere år så har det gått over til mer menighetsrelatert arbeid. Født som en kristen? Har du vært kristen hele livet? Født inn i en pinsefamilie. Ja. Og... Men jeg kan huske det i tenåra, så prøvde jeg å vri meg unna. Men far, han var ganske strikt, han bare kom, nå er det møte, vet du, og sånn. Og det er jeg ikke lei meg for. Så det var greit å ha en fast hånd over seg der. Men jeg tror nok kan se tilbake på en sånn 15-årsalder, kanskje cirka, da jeg avholdt mitt første vitnesbyrd på en leir på Gaustad leirsted, altså Pinsevennens leirsted i Buskerud. Det kan vi se på som et sånt punkt da jeg reiste meg og avholdt mitt vitnesbyrd. Vi må jo bekjenne med munnen, vet du. Ja. Ikke bare dilte etter de andre, men det er vel kanskje et sånt punkt, da. Ja. Så har det vært opp og down selvfølgelig gjennom livet, sånn som de fleste andre, men vi har jo et veldig fast ønske om å tjene Herren i dag, da. Men det skjedde for så vidt en omveltning en del år etterpå, hvor du bare kjente at du skulle inn i en annen type tjeneste. Ja, det var... Jeg går altså ikke rundt og hører stemmen natterstid, men det var en veldig klar tiltale fra Herren i 1993. Da var jeg vel 39 år, nærmere meg de 40, om å gå ut av jobben min, og det var jo ganske dramatisk, for jeg var jo engasjert veldig mye og fløy støtt, og var med i politikk og alt mulig, men da ble det bare... Jeg tok den utfordringen. Skal jeg slutte jobben min, sa jeg til Herren, og jeg følte liksom han sa til meg, prøv meg. Og da gjorde jeg det, og det ble et år med innvielse og bønn og fast, og du vet, sånn som det er når man blir snudd opp ned på. Og så kom da en telefon fra en menighet om å komme og besøke dem, og da skjønte jeg hva Herren ville. Det var å bli forstander i den menigheten. Det var jo ikke det som var spørsmålet, men det var det som var den telefonen ga meg klar beskjed om at det er det Herren vil. Og det ble det da. Det var i menigheten i Sauda, og der bodde vi i 17 år. Jobbet også der som kulturskolelærer og musikklærer, og jobbet bredt med musikk ved siden av menigheten da, men
Så det var liksom en omveltning i det jeg holdt på med i livet mitt, og ga liksom da en forandring til det Herren ville bruke meg til. Mm. Var det naturlig for deg å henge deg på det Magne fikk, eller? Ja, det var faktisk det. Det var, du vet, den Hellige Ånd og Herren, de jobber, så det, jeg hadde lenge kjent at det var noe forandring på gang. Mm. Men hva, det visste jeg jo ikke. Men så når han da, altså et år før vi fysisk flytta da, men når han sa at han kjente at Herren hadde bedt han om å gå ut og arbeide, så var min reaksjon nå, ja, det var det ble. Fordi at jeg var forberedt. Men er det ikke sånn noe, når alt er normalt, at den andre parten skal være klar? Jo. Det begynte for mitt vedkommende kanskje et drøyt år før dette her. Jeg satt på, jeg husker det var søndagsskolens dag, og jeg hadde vært ute og marsjert med korps og satt på siste benk på bedehuset. Det var et eller annet program der. Jeg aner nesten ikke hva predikanten snakket om, men der og da så taler Herren til meg og sier, du må bli døpt i den hellige ånd og ild hvis du skal overleve. Og da kjente jeg en veldig glede i hjertet. Og fra da så begynte det en prosess, så jeg kan vel si av meg selv den gangen, før dette punktet, at jeg var en skikkelig fariser, altså. Det var fantes ikke noen prektigere mennesker enn meg, skjønner du. Jeg var fælt å kritisere andre og sånn, og jeg hadde nok irritert på å være mye folk som ville noe mer. Men etter det så begynte det en snuoperasjon, og det var nok ikke alle som helt skjønte det i livet mitt. Men de som jeg da syntes var noen særinger, de ble plutselig mine beste venner og var med på bønnemøtene deres og husmøtene deres. Så det ble liksom et helt annet interessefelt før denne kallelsen til å gå ut av jobb og videre virke da kom. Men det har også vært en sånn overgivelsesprosess. Når Herren begynner å jobbe og skal beskjære buska si, så kjenner du det altså. Det er saftig, men det må til for at vi skal bære mer frukt, vet du, som han sier. Men beskjæring, jeg har jo forskjellige trær ute i hagen min, og måtte gjøre det når vi flyttet opp til, vi hadde akkurat kjøpt et hus. Og der var ting grodd så vanvittig. Men der måtte jeg da beskjære tre, og det, jeg må jo si at det så ikke godt ut for planta, for han så elendig ut etterpå. Jeg hadde han tuplet det. Ja. Han så elendig ut. Ja. Men nå, når jeg ser på det nå, på høsten, så er det jo så kjempefint. Hadde ikke jeg gjort det, så hadde det ikke sett ut i hele tatt. Så det er noe med det når Herren tar vekk kanskje ting med ting i livet vårt som fungerer. Ja. For at vi skal egentlig gjøre oss enda mer flid og søke efter enda mer av hans vilje. Ja. Det er akkurat det som skjer, og det har jeg kjent veldig på. Jeg har noen ganger vært så sliten at jeg kan ha lyst å vride meg på gulvet, altså gjennom de verste bataljene. Men jeg vet han har en plan med dette her, og det går til seier, det vet du. Og det er jo en interessant prosess. Det er en privilegium å få sitte på Herrens fang, da. Men den skjæringen, det kan være litt ubehagelig. Det kunne jeg få vært uten, hva du holdt på å si. Jeg kunne vært for uten noen av det, ja, men jeg vet han har en hensikt, så. Ja, altså, det var en som sa det sånn, og kanskje dere er enige med meg, at det er ikke hvordan du har det, men hvordan du tar det, som avgjør hvordan det skal gå videre. Ja, det er nettopp det. Det er nettopp det. Jeg tror det er mange som sitter skadeskutter langs veien, og vi møter stadig folk som vi har snakket om, mann og jeg imellom. Altså de kan være vår generasjon, tror jeg, liksom de godt voksne. Nå er jeg rundt 60, kona er fortsatt i 50 år, så er jeg ung og sprek. Ja, du er også rundt 60, Svein. Jeg vil virkelig gratulere, altså. Takk for det. Du har blitt en av oss, du nå. Så det er klart at jeg ser på vår generasjon og møter stadig folk som var aktiv med i et eller annet menighetsliv en gang, men nå er de blitt skuffet over et eller annet, noen mennesker, og så sitter de som regel hjemme, eller de går en sjelden gang ut på en eller annen samling. Og det er ganske mange det gjelder, og da har de nok blitt opphengt i ting som kanskje ikke skulle vært opptenkt i, altså. Så det med å få blikket på Jesus igjen, tror jeg er veldig, veldig behov. Men hvordan skal de på en måte slite seg løs fra disse tingene da? Jeg tror for det første at man må, hvis det er noen som har såret en, så må man tale med dem og komme til vei senere med det og tilgi hverandre.
Og så må man finne sin plass i fellesskapet, for det er veldig mye nådegaver og mye som går tapt, vet du, når folk sitter sånn. Så det er veldig flotte mennesker, altså, som er dyktige, som bare det, som gjør en svær jobb i samfunnet, men som har trekt seg tilbake. Så det er kanskje en jobb for menighetsledere, for forstandere, pastorer, å gå inn der og prøve å se om de kan få folk i gang igjen. Nå skal jeg få dere i gang igjen, for nå skal dere synge for oss. Og hvilke sang skal dere synge nå? Nå skal vi synge «Jeg løfter mine øyne». Det er Øyvind Fragell. Øyvind Fragell sin. Mm. Ja. Ja. Ja, ikke den der som du tenkte på sikkert, men «Jeg løfter mine øyne opp til deg, du livets sønn». Mm. Ja. Jeg kjente Øyvind. Vær så god. Ja. Takk. Ja, og mens de gjør seg klar, så er jo telefonnummeret inn her 33 21 13 13. Selvfølgelig 32 21 13 13. Sånn er det når man har fylt år. Da står disse klare. Anna Bregård, Magne Bregård, vær så god. Takk her til Anne
Pregor og Magne for den flotte sangen av Øyvind Fragell. Det er sånn at du kan ringe inn i kveld, som sagt. Og nummeret er 32 21 13 13. 32 21 13 13. Ja, dette var... dette er en krevende sang, men det er på en måte en bønn, og det får være i Herrens vilje fullstendig. Det er det. Det er en... du kan si de sangene som jeg synger her i kveld, det er jo en sånne sanger som på en måte ligger hjertet mitt veldig nær, da. Det er jo det. Det er liksom det å få be Gud om daglig nåde til å leve rett. Ja. Jeg kan ikke vandre 5 minutter, ja, altså, uten Herren. Du har gjort deg litt avhengig, du. Ja. Mer og mer, ja, egentlig. Mm. Men jeg er ikke noen astronaut, altså. Nei, jeg er ikke det. Jeg har beina veldig godt på jord, da. Det er ikke sånn. Men jeg må ha Jesus med meg. Det må jeg. Men det blir jo ikke et sånn lovisk forhold, det blir jo et kjærlighetsforhold. Ja, selvfølgelig. Det er jo det, altså det er liksom blitt så veldig, det er blitt veldig godt for meg det at han vandrer sammen med meg. Ja, han er en del av det. Og så ber jeg Gud om å, eller vi, ber Gud om å, ikke, at ikke Gud skal velsigne våre planer, men at vi skal få gå i hans planer. Det er litt forskjell på det nå. Ja. Det er veldig lett å legge opp en, sette opp en A4 og en god plan, og så sier vi, Herre vel, si, Herre, ta det av det, du ser det som jeg har bestemt meg for, og så videre. Ja. Og det kan være, altså, det er sikkert ikke gærent alt jeg bestemmer meg for, men det er bedre at han får bestemme, tror jeg. Ja. Det tror jeg er veldig... De gamle brukte et uttrykk som står vel i Jakobs brev, tror jeg, dersom, jeg husker en gamle bestemor, hun sa, dersom jeg lever og har helsa, ja, så skal jeg. Ja. Og så videre. Ja. Så der var det ingenting bestemt, men dersom at det. Ja. Og det er litt av det som Bibelen også taler om, at vi skal ikke bare fortelle at vi skal hit og dit, og planlegge dit og datt, uten at vi på en måte, dersom dette er, legge til at dersom dette er Herrens vilje, så. Så blir det sånn. Ja. Så skal jeg gjøre sånn og sånn. Mm. Yes, vi var innom veldig interessante ting. Jeg håper vi skal komme litt innom det etterpå. Men i hele kirkelandskapet vårt så har det forandret seg veldig mye de siste årene. Det er kanskje flere kristne på utsida av kirken og bedehus og menighetene enn det er på innsida. Mm. Noe som kanskje Visjon Norge og andre kristne kanaler faktisk er skyldig på et slags vis, men på annen side så har vel noe av den måten vi har forsøkt å kanskje lede an tonen i forskjellige menigheter også, at vi som leder i forskjellige menigheter kan ha vært skyldig at noen ikke passer inn, og ikke det lar seg passe inn, fordi vi skal bare ha vår egen lille form på alle ting. Mm-hmm. Apostelens gjerninger, apostelens lære, heter det at pinsevennene står for. Og det er denne læra vi legger i bånd for alt, hetes det. Hvordan er det for deg som forkynner i en pinsemenighet i dag? Er det apostelens lære det går på? Det kommer an på, vet du, det har jo forandret seg veldig fra jeg var ung og frem til nå. Vi ser jo det med hensyn til utviklingen i bevegelsen nå når det gjelder disse her grunnleggende tingene som, for det som er klart, det som er en pinsemenighet er at det er å være åpen for pinsen. Jeg har hørt at det er noen som synes det er en belastning at det skal hete pinsemenighet, men jeg kan ikke forstå at det skal være noen belastning, det å ha et pinsenavn på en menighet. Men du vet, det med dåpen i den hellige ånd, nå hører jeg forkynnere som kjenner til litt med tall og statistikk, forteller at et stort flertall av dagens norske pinsevenner har ingen opplevelse av den hellige åndsdåp. Akkurat. Og så har du også det med dåp i vann, som jo nå også har fått en merkelig forandring gjennom at man har begynt å ta inn medlemmer som ikke er døpte. Og det betyr jo at man har begynt å gi aksept for barnedåp. Det synes jeg er uheldig. For jeg mener at barnedåp er feil, og unnskyld meg, kjære lutheraner, for jeg har mange gode venner blant lutheraner, altså.
Jeg er veldig glad i de gode vennene mine der, for jeg har spilt og vært i de kretsene også. Men vi må jo ha et synspunkt på hva som er rett når det gjelder håndståp og dåp i vann og nådegaver og alt det der. Hvis ikke, så blir vi jo veldig utmagret da. Så hørte jeg om en pinsepastor nå som hadde døpt en lutheraner, og han fikk kjeft av en annen pastor da, for han var gjendøper. Det, vi skal prate mer efterpå, så vi gir anledning til litt reklameversjon. Yeah.
Ja, her er vi tilbake, og vi skal snart møte gjesten igjen. Men aller først så ønsker jeg å fortelle deg om reiseruta i september. Torsdag den 11. og 12. og 13. er vi i Flisa på Sion i menigheten der. Så da er du hjertelig velkommen dit. Og altså torsdag, fredag og lørdag fra 11. og til og med 13. så er jeg på Flisa i Sion. Og det, de to første møtene på torsdag og fredag begynner klokka 19. Møte på lørdag begynner klokka 16, altså 13.9. begynner klokka 16. Det er i Sion på Flisa, og det er i nærheten av Kongsvinger, for dere som er litt ukjente på strøket der borte. Ellers så skal jeg til familiekirka Myre i Vesterålen igjen. 25.9. til og med 28.9. Da skal kona mi også være med, så det blir veldig hyggelig. Vi skal ha møte hver dag, hver kveld, og folk kommer til å bli frelst, vet du. Og folk kommer til å bli lekt, for vi ber for syke. Vi tror på apostelens lære. Altså, det betyr ikke at vi bare ser at dette bare er en lære, men vi tror at apostelens gjerninger går videre gjennom oss som er frelst. Ikke sant? Så vi stopper ikke opp, vet du. Men aller først nå skal vi møte en ung gutt som heter Håkon Alexander Nilsen. Han, det er jo sønn til Håkon i New Life i Ålesund. Og han har vært trofast gutt, sittet med trommene og spilt i alle år. Jeg kan huske han som bitte liten poik satt og spilte sammen med faren. Og vi var på besøk der, og han spilte musikken. Jeg pratet litt med han, ja. Her kommer han. Du spiller batteri, har gjort det i mange år. Jeg kan huske deg som lite barn sitter og spiller, men du fortsetter jo. Du er glad i musikk. Ja da, det er det. Det er nok det jeg setter best pris på. Og du er på nesten alle slags type møter. Ja, jeg må få med meg der det er Guds ord og forsynelse, der må jeg få med et møte. Og så vet jeg at du er ivrig du, når det gjelder både nødhjelp og andre ting som dere står på med her i New Life, sammen med faren din. Du bretter ikke én konvolutt, har jeg forstått? Neida, jeg bretter ganske mange konvolutter. Det er samtlige av det som blir sendt ut. Men tro på Jesus, gjør du? Ja, det må vi gjøre. Hvis ikke så hadde ikke det vært noe annet å leve for. Du spiller faktisk i forskjellige plasser her i byen i Ålesund. Du deltar forskjellige plasser. Ja, det gjør jeg, for jeg synes det er viktig å være til hjelp i andre menigheter også. Ikke bare i egen menighet, men også hjelpe andre der det er behov for det. Hva er det som du synes er aller best og finest når du er i et møte? Nei, det jeg setter mest pris på, det er forsynelsen av Guds ord, og at forsynelsen er rett. Det er at musikken kan være litt forskjellig variasjon på. Det synes jeg ikke er så veldig viktig. Men forsynelsen er viktig, altså det at det går litt på halv åtte av og til med lovsangen, det synes jeg er flott, for det er menneskelig. Ja, så det gjør ingenting om ikke alt er 100%? Nei da, det synes jeg ikke er da. På bare da forsynelsen er rett. Du er veldig glad når folk blir frelst. Ja, det er jo det som er hovedoppgaven. Vi som er kristne, og nettopp å få flere til himmelen. Det er visjonsbefalingen. Ja, det er det. Lykke til videre da. Takk. Jeg er glad i disse guttene jeg møter, som vil stå på og gi seg til både Herren og til oss andre. Gjør en tjeneste for Gud. Vi hørte en sang av dere, Anne og Magne her. Hva heter den? Jeg vil gjøre mitt liv til en lovsang til deg. Ja. Mm-hmm. Jeg så du ga deg og nesten lagt øynene for fullt. Ja. Så tenkte jeg på deg, vet du, så måtte jeg åpne det igjen. Ja. Måtte du åpne det igjen? Nei, men det er litt spesielt. Det er liksom, det har liksom blitt den sangen som faktisk de tre jentene våre som er gift, de har forlangt den i bryllupene sine, alle tre. Så bra. Så sist gang jeg sang den i noen familiegreier, det var altså i Kongo i februar
I bryllupet til Kristina. Jeg sang på norsk, og kongoleserne hørte på. Det er jo ikke de skjønte så mye, men Kristina skjønte det, så det var... Ja. Så det handler ikke alltid om hva vi forstår, men kanskje hva vi kjenner også. Ja. Det er det som... Derfor er det så viktig dette med den hellige ånd. Det er ikke... Det er jo ikke, håper å si, alltid hva vi sier, men det er hva vi har med oss som er avgjørende. Og kanskje noen ganger så kan vi oppdage at vi bare slapper av, ikke prøver å være åndelig, og kanskje gjør noe som ser litt verselig ut, men som har en helt annen effekt. Fordi den hellige ånd hopper ikke av lasset, fordi vi er naturlige og lever i denne verden og gjør naturlige greier. Så han kan røre folk gjennom en helt vanlig sang, som kanskje handler bare om naturen. Så vil du kjenne kanskje et nærvær som kommer, fordi vedkommende har det med seg, fordi de er en del av Kristus. Det er sånn det er. Så, men Magne, vi fikk vel ikke avslutte helt, men på en annen måte gjorde vi vel det også, men apostelens lære. Ja. Disse tegn skal følge en som tror. Altså, hva binder du til det jeg sier nå? Binder akkurat det som står, og så er det vel slik at folk de binder vel opp troen til sine erfaringer, mer enn å gå tilbake til det som står i ordet. Og da blir det veldig magert noen ganger, da, vet du. Vi må jo tro det som står, og lese som det står, og da er det jo mange ting som skal følge dem som tror. De skulle jo helbrede syke og reise opp døde og tegne under. Det skulle være naturlig at de skulle følge med, men da må vi jo forkynne Guds ord. Sånn som vi hørte broderen på innslaget her, han var glad for at Guds ord ble forkynt rett. Og vi var inne på det med den hellige ånd. Jeg tenker at den eldre garde savner nok litt av den friheten i samlingen, at folk kan stå frem med et budskap og en profeti og... Du føler liksom når Paulus underviser, vet du, så står jo folk i kø, vet du. Noen har en lovsang, og noen har en salm, og noen har en tunge, og noen har en tydning, men pass nå på, sier han at det er bare en om gangen. Og hvis det er en i uka nå, så er det jo enestående egentlig, men det skulle liksom være, du føler den der i køkjøringen, det er i mangfold, at liksom folk presser på inn i en gudstjeneste. Det er nok borte veldig mange steder, og det tror jeg de som har levd noen år savner akkurat det, i hvert fall det de sier til oss. Men Vi kom til å nevne disse som kanskje har blitt etter på veien, som savner alle disse tingene. Hadde ikke vært bra for dem da, kanskje, hvis ikke de kommer til i den der de er, og får være en del av denne gudstjenesten, og være med gaver og det her. Hadde ikke vært bedre for dem, og så bare på en måte prøvde å samle noen av de glødende kulla, og glødende rundt omkring. Absolutt. Og så startet med noe i sine egne kvelder, sånn at de kunne være med å dra latse. Ja da, absolutt. Så tror jeg ikke menighetene skal være så engstelige for disse nådegavene, vet du. Det er ikke farlig det, vet du, om det plutselig kommer en tunge. Vi må ikke tenke at om det skulle kommet inn en ufrelse, så tror jeg ikke de tror at folk har klikket gærne. Det tror jeg på ingen måte. Jeg tror ikke vi skal være så redde for at det er litt sånn. Selvfølgelig så ønsker vi at det skal være orden, og det er jo Gud, det er jo ordens Gud, men... Jeg tror nok vi må ha rom for mer mangfold, også av den hellige ånds gaver og alt dette som vi leser om i apostelens gjerninger, som du sier. Men jeg minns at tunger og tydning, det er jo for den ukyndige, den som kommer utenfra inn, for at den skal bli avslørt. Ja. Den skal få en tydning som passer inn i deres liv. Ja da. Dermed, når det uteblir, så får ikke det noe inn vanligvis, mens derimot den profetiske gaven er beregnet på de kristne. Ja. Både gjennom kunnskapsord og visdomsord og hele den pakka her. Mm. Så mens tunger og tydning er beregnet på den ukyndige, den som ikke er frelst, og, ja, at den skal få et møte med Gud, rett og slett. Så når vi utblir, da, eller disse gavene utblir, så mister vi jo den overnaturlige innfallsvinkelen for å nå mennesket. Mm. Ja, i hvert fall hvis vi skal heve opp pinsefanen litt, ja, så tror jeg at det er viktig at det blir fremelsket. Vi må ikke skamme oss for det, altså. Så apostelens gjerninger kan fortsette? Ja, jeg håper virkelig det. Det er ikke slutt, vet du. Det vet du, Svein, som reiser over hele Norges land. Du finner... Det er ikke det han kalte det, Egil Svartal, i et program. Han lette etter spor av Jesus her og der, og det finner du også når du reiser. Ja, vet du at det er jo så mange flotte kristne rundt omkring i hele landet. Jeg møter mange av de, og som virkelig vil noe.
Men noen får, henger fast helt i det her, kanskje som vi snakker om da. Hva skal de gjøre? Det er jo ikke sånn lenger her jeg går, og det er ikke ditt og datt. Og da pleier jeg å si, du må finne din egen greie, og så må du gjøre det du har i hjertet ditt. Mm. Du kan ikke binde deg opp imot et system. Hvis, uansett så har vi en kallelse over livet vårt, og en oppgave som er viktig for hver enkelt å fullføre. Ja, fremover da, hva tenker dere? Ja, det er et godt spørsmål. Du kan si vi har nå vært inne i en veldig sånn spesiell fase, da, i og med at vi har ikke noe fast arbeid. Men vi vet at Herren har en plan og vil komme med oppdrag til oss. Må kanskje skyte inn da, at vi snakket jo om at vi var i Sauda og sånn. Altså, vi bodde jo til sammen 30 år på Vestlandet, men for 3 år siden så kjente vi at vi skulle flytte tilbake til Østlandet, så det har vi, så nå er vi blitt østlendinger igjen, da, bare så den kommer på plass. Ja. Ja. Men er det sånn at noen av dere er ledige til oppdrag, om det er noen som skulle i Drammensområdet, Osloområdet, ville ha sangtimer? Ja da, absolutt. Vi pianotimer. Vi vurderer alle sånne forespørsler, selvfølgelig. Det gjør vi jo det beste å være med, vet du. Og ellers da møter og sånn? Ja, det er jo helst evangelisk virksomhet. Ja. Vi er vel egentlig landet der nå, da. Ja. Men, ja. Det er det dere vil. Helst det, ja. Magne Bregård, den etternavnet ditt, er det sånn? Ja. Det virker veldig velsignet. Bregård. Ja, det kan du si. Det er jo ikke et navn som har eksistert så veldig lenge her til lands. Det var en onkel som tok initiativ, for jeg skulle egentlig hette Pedersen, skjønner du. Men så ville han, onkel Arne i den Bregård-klanen som der bodde i Porsgrunn, han ønsket en forandring, og det var noen i slekta som hengte seg på. Da ble det Bregård. Det fikk man lov til å kalle seg da, departementet, skjønner du. Oh, ja. Ja, da, så det ble Bregård. Så det er vel bare vår familie som heter Bregård i Norge, så vidt jeg kjenner til. Men jeg fikk en henvendelse fra utlandet, var det noe. Det var en eller annen sånn fransk henvendelse en gang som skrev til meg, jeg vet ikke om jeg skal bli fornærmet eller hva jeg skulle, han kalte meg for Magen Breigard. Og du kan si, da er det blitt TV, vet du. Neida, men spøk til å si, Bregård, det er et navn som man tok rundt på 1940-tallet, tror jeg. Mm. Magne, du har opplevd en del med Herren, og du har opplevd en del når du har bedt for folk også. Ja, det er klart det. Jeg husker det at det var noen dager jeg hadde vært i bønn, og så var det en god venn av meg som ble syk, en eldre søster. Kom på sykehus og var bevisstløs, og mannen hennes ringte meg og sa, nå er det dårlig med din gode venn. Malena heter hun, og sier du det, så jeg skal reise ned på sykehus og besøke henne. Jeg sa, ja, vil du det? Så det var en kveld når jeg måtte gå inn en spesiell inngang der, og ringte på, kom inn, der lå hun bevisstløs, og jeg fikk be en enkel bønn for henne, og så gikk jeg hjem igjen, og da sa sykehussøsteren etterpå at det var en sånn voldsom atmosfære. Og dagen etterpå så var hun våken, og de skannet hodet hennes, men fant ingenting, så det var et mirakel. Så det er herlig å oppleve sånt nå, å kunne være med og se Gud gripe inn i menneskers liv. Eller det kan være dype sår som har ligget og plaget folk og skapt dårlig mentalhygiene, så du kan få være med å lege sår og prate med mennesker og få de sammen og få lagt stridigheter bak. Det synes jeg er veldig, veldig bra, altså. Kunne prate med folk, og det er noe som jeg setter veldig høyt. Men i utgangspunktet så har jo vi det i Norge veldig bra. Hva kan det ha seg at det oppstår, at det finnes egentlig så mye sår og finnes så mange uenigheter og sånne ting? Jeg tenker vi har egentlig bare grunn til å være glad. Ja, jeg tror det ligger veldig mye i det at du vet, Jesus sa det, vi kan ikke tjene Gud og mammon. Og det med mammon, det er den gode materielle velstand som vi har i Norge, det kan være en svøpe, altså. Og hvis det er sånn at folk heller kanskje tar en tur på hytta enn å gå til gudstjeneste og sånn, så er det, som vi sa her tidligere i programmet, så møter vi mange i vår generasjon som ikke er så veldig mye å se i menighetssamlinger og sånn, og de kommer av og til, eller hvis de skal være med å synge eller gjøre noe, men ellers så kanskje de prioriterer annerledes. Jeg tror det at vi ser jo tegn til at hvis det er dårlige tider, og det er nød og uro, så blir kirkene mer fylt av folk, og menighetene, det kommer mer folk.
Og det forteller oss vel at jeg tror kanskje dette til at vi har det så godt, det kan være en svøpe til at man kanskje åndelig talt blir mer fattig. Og det synes jeg har tenkt mye på. Det er veldig trist. Jeg synes synd at ikke vi i et velstandsår som vi har i Norge kan virkelig prise Herren og tjene ham med alt vi eier og har. Og gi bånd gass i Herrens tjeneste. Det burde vi gjort alle sammen og takke han for den veldig gode velstand som vi har. For det tror ikke at vi kan regne med at det vil bli sånn for evig og alltid. Altså. Nei, og for å... Hva tenker du som er lærerinne og allting? Når du ser på Dagsrevyen og følger med litt, hva tenker du nå? Det er masse som opprører. Og det er klart, i skolene i dag også, så ser du mange unger som har det tøft. Som har sår når de kommer i skolen. De har opplevd vonde ting. Og så skal de inn i det skolesystemet, og det kan bli tøft. Det blir veldig tøft for de. Det blir tøft for de er i klasse med, og det blir tøft for de som skal jobbe i skolen. Så det er masse... Det er mye fattigdom. Jeg opplevde i sammenheng at... du vet at nå skal Jesus ut av skolen. Alt skal være likt, og du skal ikke be Fader vår og all den der debatten som vi har hatt tilbake. Og det er klart, når vi hiver Jesus ut, så kommer det noe annet inn. Om du vil eller ikke, så gjør du det. Og dermed så får du mye. Så det var faktisk en som kom til meg og sa, du Anne, tror du at alt det vi på en måte ser nå rundt oss i skolesammenheng og skolehverdagen, har det noe med at kristendomsfaget er ute? Og da kunne jo jeg si at ja, det tror jeg. Men det var veldig overraskende å få den inn. Men det tror jeg faktisk altså. Ja. Men Magne, når du da som forkynner tenker som en forstander kar og forstandig kar, jeg tenker når du ser nyhetene, du ser det her, det er våpen rettet imot oss, det er våpen rettet imot nesten hvert eneste land i verden. Hva tenker du i forhold til Guds ord, det som allerede er skrevet? Jo, da tenker jeg at gode gamle Elias Blix, han hadde sett det. Han skrev, vil Gud ikke være bygningsmann med fåfengt på huset bygget? Vil Gud ikke være by og land kan vaktmann oss ikke trygge? Så vakta oss Gud, så vi kan bo i heimen med fred og hygge, sier han, i Fedrelandssalmen, Gud signer vårt dyre Fedreland. Og det at våre myndigheter, som Anne sier, vil fjerne Jesus mer og mer, det gir jo rom for et åndelig motangrep til lyks. For når vi har hatt det så godt i Norge, så er det ene og alene Guds velsignelse. Det er ikke hvor flinke våre politikere har vært. For jeg hørte Erik Solheim, kjent politiker på radio her i sommer, og han sa det er ikke så lenge siden Norge var faktisk fattig. Så det som har skjedd, det er, jeg tror det at man har bedt for konge og fedreland i mange år, det har gitt resultater. Og det å ta vare på det, det gir seg ikke selv. Altså. Så Guds velsignelse og Guds beskyttelse. Så man bare oppmuntrer alle kristne til å be Gud om tilgivelse for vår sløvhet, og vende om til Gud, og rope til Herren om beskyttelse og bevarelse for vårt land og folk. Det er det beste vi kan gjøre for å stå imot den trusselen som nå vi hører om stadig vekk. Anne, nå skal dere synge for oss igjen. Og hva tenker du? Nå skal vi synge I Guds hand, og det kanskje du kan si litt. Ja, jeg hadde gleden av for et års tid siden, bort på den lille menigheten på Betania Berge, hvor vi hjelper til når vi er hjemme for tiden. Så kom det, var et jubileum i fjor, og da var det en kar som heter Gunnar Solberg. Bor på Nøtterøy mye, bor nå på Hamar. Han er en ung mann på 75 år. Han har skrevet en del dikt i de senere tider. Det ble lest noe av hans dikt i det møtet i den festen. Og da ble jeg rammet virkelig i mitt skips, altså, for den teksten slo ned i meg. Herre Magne, her må du tonsette. Så vi har lagd noen melodier til noen av hans dikt. Og vi har hatt noen sangaftener for det. Og bare å invitere oss, Gunnar Solberg, Anne og jeg. Et flott program. Og den sangen I Guds hand, det er vel kanskje signaturmelodien. En herlig sang som Gunnar Solberg skrev teksten til, og som jeg da skrev melodien til i fjor. Da skal dere få lov til å gå bort og gjøre det klart på det. Ellers vil jeg da minne dere om reiseruta mi i september. Sion Flisa er det som ligger framfor.
den lille menigheten der borte. Der skal jeg og flere. Sion Flisa, det er fra 11. til og med 13. i 9. Og torsdag og fredag da, så er det, begynner møtene klokka 19. Og ellers da på lørdag klokka 16. Familiekirke i Myre Vesterålen har arrangement, og jeg og min kone skal dit 25. til og med 28. i 9. Så du får bare følge med ellers på annonser og lignende, men ellers så ønsker jeg hjertet velkommen til møtene. Vi ber for syke. Jeg ser syke bli reist opp, og det med apostelens lære, jeg må si at jeg er hekta på det, men det krever noe av oss alle sammen. Og for den som ikke vil stå ved apostelens lære, så kan man bare forsøke å skyve unna alt det som egentlig Gud har pålagt oss, men dessverre, en befaling har vi fått, og jeg ønsker å være med og avlyde den. Så Gud velsigne deg til å gjøre det samme. Her har vi Anne og Magne som synger for oss. Vær så god.
er veldig bra. De synger om himmelen. Anne og Magne, Magne spiller i dag da, men det handler om himmelen, og det er litt interessant, fordi at Bibelen sier at vi skal innom himmelen hvis vi er frelst. Men den taler heldigvis ikke bare om himmelen, men den taler faktisk om en ny himmel og ny jord igjen. Jeg tror vi skal ha en oppgave på en ny jord, og jeg skjønner. Jeg tror ikke vi bare skal være i gåsøgne, som noen sa en gang, flyvende der oppe. Selv om jeg tror ikke vi er skuffet av den grunnen. Han har bare det beste framfor oss. Nydelig sang. Takk skal dere ha. Takk. Dette klang flott. Ja. Hvis dere skulle legge en plan, hvilken plan vil dere lagt for det som ligger framfor dere? For oss selv? Ja. Du verden. Ja, det var svært. Du vet jo hva, det er, for det første så har vi lagt alt sammen i Guds hender, for vi vet han noen ganger, altså vi har gått på en trosvandring. Han har kalt oss til å gå. Noen skaker litt på hodet over oss, altså vi drar fra en godt lønnet stilling i Sauda og over til Østlandet, for vi kjenner at Herren kaller oss til Østlandet, uten å ha et arbeid å gå til. Og det er klart at da begynner jo festlighetene økonomisk, og det begynner også å skvise seg til, og vi skal ikke gå inn i detaljer på det, men vi har fått prøve litt av hvert på det, men det er liksom akkurat som Herren vil teste vår tro. Da. Hva tror vi på? Tror vi på han, eller tror vi på omstendigheter? Tror vi på de som rister på hodet? Tror vi på de som nikker på hodet? Tror vi på de som jubler oss fram, eller hva tror vi på? Så hvis vi ønsker rett og slett bare å tjene Gud, og hva slags arbeid det skulle gå til, om jeg skal feie gata forbi nabohusene, eller om jeg skal gjøre noe sånt, så har ikke jeg noe. Jeg kan ta av meg jakka, vet du, Svein, ikke sant? Det kan vi. Men det å være med, altså musikken har jo vært en gjennomgangstone, og jeg synes jo det er kjekt å kunne undervise litt også som lærer, og tale Guds ord, og i det hele tatt være med i arbeidet på det som der er behov, da. Ja. Så eksakt hvilke dører som nå står foran oss, men Herren talte til oss gjennom faktisk en lutheraner, herlig søster, en eldre søster på Vestlandet, som sa det at jeg har ikke for vane, sa hun, å dele ut bibelord. Hun er en av de stille i landet, da, vet du. Og hun sa, men hun hadde fått et ord til oss, og det var det Herren sier, jeg har satt foran dere en åpnet dør, og ingen kan lukke den til. Ja, så gikk vi da. Og vi har fortsatt å gå, nå er vi her hos deg, og det har vært herlig det. Og vi er jo med i dette store, denne store familien, Guds familie, og det er klart hva som oppgaver som ligger fremover, det blir spennende å se. Men jeg er overbevist om at Herren har oppgaver til oss på forskjellige områder. Jeg er helt sikker på at du finner telefonkatalogen og slår et nummer. Og kanskje du tar opplysningen og spør etter Magne Pregård. Og så sjekker du etter. Du sier meg, kan dere komme denne weekenden her? Sånn? Fordi vi trenger sangkrefter her. Og vi trenger det ene eller andre, ikke sant? Ja, det er sånn det skal gjøres, vet du. Den som håper å si ønsker noe godt, ta kontakt, vet du. Jeg tror det er brukt for den type sang i dag, like mye som det nye som har kommet, så trenger vi dere, og dere skal holde fast på det dere selv har tro for. For det er noe av oss, at vi på en måte står i det som Gud har lagt ned i oss, og det vi kjenner vel være i selv. Mm. Og på den måten så får vi da mangfoldet. Det er jo akkurat det. Så du er ikke redd for å være original, eller? Nei. Jeg er ikke det. Jeg er snart en sånn... Nei, det er ikke... Du sa det ikke. Neida, men det er jo noe med, som du sier, altså, man må formidle det man kjenner er på en måte meg. Jeg må formidle det. Men vi har jo litt moderne varianter også, da. Altså, vi er jo... Men vi er... Sånn som dere har hørt og sett oss i dag, det er jo på en måte vår base. Det er det. Mm. Du spør jo litt om hva jeg ønsker, og det jeg må jo si at det er Guds ord når det gjelder det med dåp i vann, for eksempel. Jeg kan ikke se noen ting for å si til alle folk som skal være i tvil. Gjør som Barat gjorde. Han ble ansett i Amerika, kom vel tilbake her i 1905-1906, eller når det var, og mente at metodistisk barndåp skulle fastholdes, talte i tunger og var brennende. Men så sa han, jeg skal kikke på dette spørsmålet en gang til, for det var noen venner som sa, kan du ikke tenke på det med dåp?
Så det var gått en 6-7 år etter åndstoppen, så sa han, vel, jeg skal se på det en gang til. Men denne gangen, sa han, så skal jeg bare lese Guds ord og ikke høre på noe menneske. Og så sier han, det avgjorde saken. Kan vi ikke bare bli enige om det at vi tar fram Bibelen av dere, og så leser vi Guds ord om dåp? Og da skal vi være enige med bare at det avgjør saken. Og så dro han til Stockholm, da ble døpt av sin kollega, broder Petrus, Levi Petrus der. Og kona da, som var av den gode gamle sorten, var lykkelig og glad og fulgte med sin mann Barat i dåpens grav. Vet du, det er herlig, men jeg synes at vi må gå tilbake til Guds ord der, og ikke drive og slå av på det, for det er ikke for å dømme noen, men vi må jo holde oppe dette med den troende dåp, synes jeg, iblant oss. Det er veldig viktig, og det brenner jeg veldig for. Veldig bra. Vi skal, ja forresten, bare for å legge til litt, en troende dåp, altså vi har trodd at dette er en hvilke som helst dåp, men det handler om hel neddykkelse, som betyr begravelse. Ja. Og så handler det om en ikledelse i det vi står oppe igjen, ja, av Kristus. Ja. Og eftersom Jesus er i går den samme, og i dag den samme, så er han i dag den samme gjennom menigheten, som er de som har stått opp igjen for å leve med Jesus. Ja. Derfor så er det en ikledelse av Kristus, det med den troende ståp. Derfor er dette viktig, derfor så er det første som skjer i en omvendelsefase, det er å omvende oss, og så la oss ta skrittet til å avlegge det gamle, og så stå opp igjen i det nye, og da ha blitt ikledd Kristus. Så det er en forklaring, og dette er etter man har kommet til tro, og ikke før, men efter. Mm. Så da har vi lagt det. Det finnes ingen konkurranse i det greiene her. Det finnes bare én troendes dåp. Det finnes ingen konkurranse i det. Yes, da er det sagt. Per Olav Astad, tenkte jeg vi skulle få høre litt ifra. En kar jeg traff da jeg var ute og reiste. Vær så god. I dag når vi var i Åndalsnes, så kom du og kona di ditt, og da var det bare så vidt du fikk puste og klarte nesten ikke. Og du har slitt både med lungebetennelse og astma nå i siste. Ja, jeg har hatt det, og jeg har gått på astmamedisin og kontinuerlig. Og liggende for lungebetennelsen som jeg har hatt, så har jeg gått med mye penicillin og forskjellig sånn. Når vi treftes da, så sto du bare heivet til pusten og hadde vanskelig for å nesten snakke. Men så går jeg ut av bilen, og så begynner jeg å be for deg. Ja, det gjorde du, vet du. Og det var ikke bare at du ba for meg, men du tok ei hand på brøstet mitt og ei på ryggen. Og det var flere inne i bilen som ble med å be og ba. Og jeg kjente det ble veldig varme. Jeg ble så varm altså at jeg kjente at jeg faktisk ble helbredet på stedet. Sånn følte jeg det. Og nå har det langt på kveld, og jeg enda har ikke tatt med medisin. Så det virker godt, det der altså. Du fortelte du hadde springet i bakker og dratt i slanger og ulike ting. Ja, det hadde jeg gjort, og det har jeg ikke klart før, for at jeg gikk i noen få meter, så var jeg innpå meg også med medisin, men en gang for å klare å få puste i det hele tatt. Hva sa legen om det her da? Nei, de skulle gå på mer penicillin, og så skulle de komme igjen, og så skulle de få se om de måtte sende meg og gå på sykehuset igjen for å få ta noen bilder og forskjellige sånne ting. Så de har antydet kanskje kols og andre ting, eller? Nei, du sa ikke noe om det. Vi skulle til fastlege, men det var ikke med en fastlege, det var sist nå. Okay. Men en ting er sikkert, du føler deg hel og vel nå? Ja, jeg er helt annen person. Jeg er glad, vet du. Ikke bare at jeg er frisk, men jeg føler meg glad på grunn av at jeg er frisk. I morgen er du på vei helt opp til Lofoten? Det skal jeg gjøre. Vi skal på Fredvang i Lofoten, ja. Og der er Sven kjent fra før, vet du, oppe i Lofoten. men det er herlig at du har blitt rørt ved i dag. Det er fint, veldig godt. Du må hilse oppover. Det skal jeg gjøre. Sett meg fri og la meg gå til en plass der det er ro. Sett meg fri og la meg se at alt er mulig å finne fred. Jeg er lei av stress og mas. Ja, jeg vil gå min egen vei. For jeg ser
at livet har en annen plan. Dit vil jeg dra. Ja, jeg er fri og la meg gå til en plass der det er ro. Sett meg fri og la meg se at det er mulig å finne fred. For hver en dag ser jeg hva livet gir. Jeg har en drøm å få være fri. Fri til alt jeg hjertet har, uten jantelov og kommentar. Sett meg fri og la meg gå til en plass der det er ro. Sett meg fri og la meg se at det er mulig å finne fred. Nå skal du høre. Jeg er skapt til å være meg, til å gjøre det som er ment for meg. Om det er lite eller stort, så vil jeg gjøre det her på jord. Sett meg fri og la meg gå til et sted der det er ro. Sett meg fri og la meg se at det er mulig å finne fred. At det er mulig å finne fred. Yes. Jeg synger her en sang som handler om å bli satt fri, og jeg tror vi som frelst, en del av oss har levd kun efter hva vi må, og kanskje i en sånn tvangstrøye gjennom mange år, og kanskje ikke fått utfolde oss helt, hva vi innerst inne kjenner, hva både Gud har lagt ned i oss, og hva vår personlighet har å gi. Det er en tid for å ta det fram. Det er en tid for å dra fram det du har her inne, sånn at du, når du en dag kommer hjem til vår Herre, så kan du i hvert fall si det at du, jeg gjorde det jeg hadde i hjertet mitt de siste årene. Det var ikke dum. Tok du den? Du skjønner, det er noe i den situasjonen som vi lever i nå. Alt tar oss. Det må vi, og det må vi, og det må vi gjøre først, og det der, og så det, og så det. Til slutt så sitter vi igjen med ingenting. For bare nå en 2-3 par år siden så begynte jeg å tenke litt over hvor lang tid jeg har igjen. Så tenkte jeg da, eller begynte jeg å regne litt. Og jeg er ikke så god i regning, men jeg tenkte, får jeg 15 år på meg, så er det, da er Jonsen fremdeles i farta, tenkte jeg. Men, og så begynte jeg å tenke tilbake 15 år, eller 30 år, eller så tenkte jeg, så fort den tiden har gått. Så tenkte jeg, de 30 årene tilbake sin etter, siden jeg ble frelst, det har gått som en røyk. Og vi tenkte, ja, de neste 15 årene rekker jeg ikke å blunke en gang før de er over. Og så skal jeg ikke ha gjort det jeg har i hjertet mitt en gang. Nei, nå er det stopp. Og så satte jeg meg ned. Så tenkte jeg, hva er det jeg innerst inne har i hjertet mitt? Hva jeg egentlig har? Like etterpå så bare våkner jeg en morgen, full av svære svulser og sånne svære kuler på fingrene mine, og jeg kunne ikke bevege en finger. Det var sånne smerter, og jeg satt med hele kroppen i smerter. Da hadde jeg bestemt meg for å begynne å gjøre det til hjertet mitt. Da sa jeg til djevelen, vet du hva jeg sa, følgende? Jeg skal hevne meg på deg. Nå er det stopp. Han liker ikke det, vet du. Og da når jeg snakker om hevne, så tenker jeg at folk skal bli frelst. Det er nummer én. Jeg gir meg ikke for folk blir frelst. Det er nummer én. Jeg hevner meg. Det jeg sa som nummer to, vet du hva det var? Du kommer ikke til å klare å hindre meg å spille. Nå er det stopp i Jesu navn. Jeg bør bare befalle deg ut av kroppen min. Og vet du at jeg skal ærlig innrømme at det har vært en kamp på liv og død innimellom. Men jeg sa til den følgende, jeg kommer til å spille neste plate med alle instrumentene selv.
hvor jeg skal bruke disse her. Og nå er jeg i gang med å spille inn en plate, hvor jeg spiller så å si alle instrumentene selv. Det er bass og trommer, det er det eneste jeg faktisk ikke har gjort foreløpig. Jeg spiller stil, jeg spiller dobro, jeg spiller mandolin, jeg spiller banjo. Det kan du ikke spille med ferdige fingre, vet du. Det er bare et under at jeg sitter. Jeg kunne ha sittet som en av de andre, full av svære klumper. Og jeg sier ikke fingrene mine er fullkomne, jeg har smerter innimellom. Men jeg gir meg ikke. Vi reiser oss i den kraft som det finnes hos Gud. Og så tror vi på at han vil mye mer enn oss. Han vil være med å velsigne meg som person, sitt eget ord. Og så er han en del av meg, fordi jeg er en del av hans kropp. Amen. Han er hodet, og så får jeg lystre. Jeg ønsker å gjøre det han har lagt ned i hjertet mitt. Noe av det er musikk. Men først og fremst, han har lagt ned i oss en tronens tjeneste som er å forlike mennesker med Gud. Det gjelder oss alle. Det kan du ikke lenger rømme ifra. Nå er det din tur. Jeg skal synge en sang som jeg skrev da jeg var nyfrelst. Jeg skrev han i det jeg skulle døpe meg. Tronens dåp, som det heter. Det skjedde i tabernakelet Skien. På den tiden så var det ikke bare å bli døpt. Vi måtte ha levd sånn og sånn først. Det skal sies, og det hadde vært en kamp på liv og død bare for å komme ned i en dopsgrava. Gift var jeg ikke eller noe, så vi fikk jo ikke døpe oss før vi var gift. Det var en ting, og det andre var at vi skulle helst ha sluttet å røyke alle sammen, og så skulle vi vært sånn og sånn. Men vi hadde jo ikke rekke å få til alt sammen da, med noe. Da skrev jeg den sangen. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus. For jeg elsker ditt hellige navn. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus. For jeg elsker ditt hellige navn. For du tok meg ut av verden, og du ga meg av din ånd. Og i dåpsgraven fikk jeg vandre for å oppstå sammen med deg. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. Jeg vil alltid gå rundt og vitne hva du har for meg. For du, Jesus, ja, du er da med meg, og du stadfester ditt navn. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. For en gang, da skal jeg stå der, hjemme hos deg i himmelen. Ferdig det, skal jeg stå der, hjemme hos deg i himmelen. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. Jeg vil lovsynge deg, å Jesus, for jeg elsker ditt hellige navn. For jeg elsker ditt hellige navn. Ja, jeg elsker ditt hellige navn. Yes! Oh. Her var det litt attåt. Ja, jeg må si at jeg er veldig glad i Jesus. Ja. Men jeg vet han kan så mye mer enn hva vi har sett. Men han er helt avhengig av at han får bruke hånda mi. Mm. Han får bruke din munn, og så videre. Mm. Han er helt avhengig av at vi utfyller det han sier. At vi gjør det han sier. Mm. Tusen takk skal dere ha for at dere kom og var med oss her på Visjon Norge i kveld.
Tusen takk for at du ba oss å komme. Veldig kjekt å være her. Lykke til, Magne, med forstandergjerningen din og videre i og ut av forkynn og forkynne både om dåp og oppstandelse og under og tegn. Og, hele pakka, vet du. Ta med deg hele pakka. Ja, vi må gjøre det. Ja. Og du kommer vel til å henge på? Ja, ja. Så mye jeg kan. Ja. Ja, ja. Lykke til hjemme der og takk, stå takk. På videre. Tida går veldig fort i godt selskap. Jeg pleier å si det nesten under hver sending. Men det har blitt sånn også denne kvelden. Hans Jakob fortsetter på callsenteret efter at jeg er ferdig her fra studio 1. Han tar imot bønnbegjær og lignende, så det er jo bare å ringe inn på 32 21 13 13. Og ellers husker du på oss, ber for oss, ber for meg og min familie, og at vi skal stå i det mye sterkere enn noen gang. Og det samme skal du be for dine egne. Bare begjære at de skal stå og reise seg for Gud og stå i dette fremover. Dette er mitt budskap, og det er min oppmuntring til deg. Gud velsigne deg i Jesu navn. Si enkelt ja til Jesus i hjertet ditt. Kom inn. Ikke sant? Kjære Jesus, kom inn i hjertet mitt. Sier du det. Kjære Jesus, kom inn. Holder det. Han er der. Takken nå, du. Med det sier jeg takk for i kveld ifra Studio 1, og vi ses på fredag.